Hei! Nå det sånn at jeg tenkte vi skulle ha en liten lesefrøsamling, hvor jeg skulle lese en bok for dere. Og boken jeg tenkte til å lese i dag heter Den lille spøkelseskolen. Oi, dere klare? Lille Børre spøkelse går ned i kjellertrappen i bestefars gamle slott. Han skal hente vann, støvkost og vaskebørster. For i dag skal hele slottet vaskes. Svisj, svasj, støvet med å må bort. Atjo! Neimen. Hei, Børre, sier spøkelse på bildet. Jeg her skrekklakken, det jeg som spøker her på slottet. Åh! Wow! Åh, kan du lære meg noen morsomme spøketriks? Spør Børre. Jep, velkommen til min lille spøkelseskole, svarer her skrekklaken. Et ekte spøkelse må kunne gå gjennom veggen, så følg meg. Tror dere at Børre klarer det da? Jeg skal prøve. Oi, oi, det går. Oi, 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 oi. Der ble Børre borte. Veldig bra, sier her skrekklaken. Og et ekte spøkelse må kunne fly. Trekk pusten dypt og slapp av. Kjenn at du blir lettere og lettere og lettere helt til du flyr av sted. Oi, ok, jeg skal prøve. Oi, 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 oi! Han fikk det til. Et ekte spøkelse må kunne bli usynlig. Gjenta etter meg. Invisibilus transparenta dispartum. Invisibilus dispartata. Transparenta dispartartum. Det virket! Oi. Og et ekte spøkelse må kunne skremme andre. Bebe! Ikke redd. Ikke redd. Bø. Ikke redd, ikke redd, ikke redd. Hjelp! Jeg glemte å skru av vannkranen i kjelleren. Å, hjelp, det krise. Her skrekklaken løper ned kjellertrappa for å stenge krana, men så snubler han. Åh, splash! Ha, bravo, Børre! Nå du blitt et ekte spøkelse. Og snipp, snapp, snute, så var boka ute.